Kristiansen, vær så god. Du snakker med en Jan. Kjøpte en motorsag, ja. Ja, det er meg. Det er et ordentlig røverkjøp. Og så var ikke med noen bruksanvisning. Det var her. Men du, Tor Erik, det går ikke an å sånn tridestart i motorsag, vet du. Så du kan ta det over telefon. Ja, du tar tak i saga med begge inneren. Så bare drar du. Ja. Jeg har gjort med litt sjokk. Ikke for mye sjokk, nei. Det er da, deg. Hvis jeg har gjort det, så finner du bare romfil. Så firer du over. Ja. Og så på den igjen. Har du fin lagring, så har du fin sjef, så har du fin. Ja, da bare firer du på nytt. Det kan forresten være at du skulle belasseren, da. Da tar du bare å løsne på fire skruer. To skruer. Du løsner på to skruer. Du må være litt forsiktig, for det er fjær som er... Det som er Vent. Der, ja! Oi. Vent litt! Ja, nå er jeg her! Og så ble jeg ikke en sånn rommel og mener at denne ansvar er ikke ok. Nå bare finner jeg da, vi er nå på. Thank you.